Hjertelig velkommen til en ny sending her på TVL i programmet Dialogen, hvor vi hver gang har en gjest, og dagens gjest er deg, Espen Ottosen. Hjertelig velkommen. Takk for det. Du må kort si hva du driver med. Jeg har egentlig hele livet jobbet i Misjonssambandet, en misjonsorganisasjon. Og nå jobber jeg da med informasjon og kommunikasjon og innsamling på hovedkontoret. Jeg har vært misjonær, utdannet teolog og filosof. Hvor har du vært misjonær hen? Peru. Akkurat. Tre år, for over 20 år siden faktisk. Nå er du her ikke i kraft egentlig av jobben din, men fordi noe du har gjort vel litt på siden av jobben og i tillegg til jobben. Du har skrevet en bok. Ja. Og den har jeg her. Og den har jo en ganske morsom titel. Litt provoserende. Uten Gud er alt tillatt. Og det står ikke engang i spørsmålstegn der. Nei. Nei, jeg har lurt litt på om det var en tabbe. Fordi at titlen provoserer i en del miljøer kolossalt. Ja. Og det skjønner jeg jo. Ja. Men samtidig så vekker den jo oppsikt, så det var en sånn diskusjon vi hadde. Skaper denne interesse, eller skaper den bare så store protester og frustrasjoner at ingen vil lese den? Ja. Dette er jo en bok, og vi må jo si det, det er også en akademisk bok, men man behøver ikke nødvendigvis å ha mastergrad for å lese den. I dag er det veldig mange som har mastergrad, som etter hvert får den underkjent. Ja. Men det er ingen betingelse. Hverken bestått eller ikke bestått til master er noen betingelse her, men at man har en interesse for etikk, og særlig hvordan begrunner vi etiske standpunkter. For du går ikke inn i enkeltspørsmål, for eksempel økonomi, økologi, samliv og den type ting. Du toucher innom det, men det er ikke selvstendige temaer. Du er opptatt av det store spørsmålet, som jo er veldig interessant. Hvordan begrunner vi hva som er rett og galt? Ja. Og det heter jo på pent metaetikk. Metaetikk, ja. Og det er jo kanskje det som er over etikken på en måte. Ja, og det er kanskje det som er også utfordringen med titlen. Altså, det står jo også på boka at det handler om det viktige og vanskelige ved å begrunne etikk. Ja. Men det er klart at noen tolker titlen dit hen at det jeg påstår, og det jeg prøver å påstå gjennom boka, det er at hvis mennesker ikke tror på Gud, så oppfører de seg som om alt er tillatt. Ja. Men det tror jo ikke jeg. Og det tror jeg jo også mennesker ikke gjør, for det ville vært direkte dumt. Ja. Altså, det er jo det som er litt sånn utfordrende med etikk, at det er veldig, veldig, veldig mye vi mennesker gjør som kan se ganske etisk ut, men som også kan begrunnes i egeninteressen. Altså, hvis jeg er hyggelig med kona mi, så er hun antagelig hyggelig tilbake igjen. Hvis jeg er grei med kollegaene, og så videre, og så videre, og så videre. Men det jeg da påstår med det sitatet som også er på forsiden, og som jo er fra Fjodor Dostojevskij og denne romanen Brødrene Karamazov, det er jo at uten Gud så er det vanskelig å forklare og begrunne hvorfor er noe objektivt galt, altså hvorfor er det virkelig ikke tillatt, utover at det kanskje ikke er så klokt da, å oppføre seg direkte umoralsk. Ja, uten Gud er alt tillatt. Det kan jo lese slik som om du påstår at hvis man ikke tror på Gud, så handler man kronisk umoralsk, og det avgrenser du deg jo veldig tydelig for i boken, og sier at det finnes moralske mennesker overalt, uavhengig av livssyn, og det er ikke uten videre gitt at en kristen oppfører seg bedre enn en ateist. Dessverre ikke, nei. Nei, det er det jo veldig mange eksempler på. Men det kan jo hende at folk gjør det rette og det gode uten at de egentlig, hvis det blir utfordret på å begrunne hvorfor er dette med nødvendighet rett, så vil jeg kanskje svare mer intuitivt. Jeg føler, jeg opplever, jeg kjenner at sånn må jeg handle. Mm. Men utover det er det kanskje ikke så lett å begrunne etiske standpunkter og handlinger. Nei, og på et vis så har jo måte evolusjonslærens status gjort den type begrunnelse litt mer utfordrende å bruke. Fordi at hvis evolusjonslæren er det eneste som forklarer hvorfor vi kjenner og føler det vi kjenner og føler når det kommer til moral, så kan jo noen si, ja, men hvis evolusjonen hadde utviklet oss litt annerledes, ville vi da også hatt litt annerledes instinkter.
Og hadde det da vært rett, for da føltes det rett ut. Og jeg tror at når jeg stiller det spørsmålet, som jeg også skriver ganske mye om i boka, så er det ganske mange som kjenner behovet for at ja, men moral må være noe litt mer objektivt, universelt, enn bare en sånn jeg kjenner ditt eller jeg føler datt. Og det er det jeg da prøver å bore i. Det er jo det hele tatt veldig vanskelig å begrunne etiske standpunkter ut fra evolusjonen, fordi evolusjonen handler jo om kampen for å overleve. Ja. Og det er ikke så lett ut fra evolusjonen å begrunne hvorfor skal vi ta oss av svake, syke individer, som jo på mange måter er en belastning for fellesskapet. Helt klart. Og jeg skriver jo blant annet om en filosof som heter Sharon Street, som er litt sånn fascinerende, fordi hun er ikke så veldig kjent. Hun er egentlig bare kjent i vitenskapelige miljøer, men hun skrev en artikkel for en del år siden, som har fått hundrevis av siteringer, fordi hun nettopp påpeker det veldig paradoksale da, ved å la evolusjonslæren forklare moral. For da sier hun at da må man rundt neste sving bare erkjenne at her har man ingen objektiv forankring. Og blant annet så skriver hun litt sånn interessant at vi kunne jo, vi mennesker, fått den moralen maur har. Altså, evolusjonen kunne kanskje gjort oss litt mer mauraktige. Og i så fall, skriver Sharon Street, så ville individets rettigheter og individets plikter, som er kjempeviktige for oss mennesker, ville kommet fullstendig i skyggen, for i en maurtue, der er det dronningen som betyr alt, og det å offre seg for dronningen, det er en selvfølge. Og de refleksjonene synes jeg er interessante. Ja. Du har jo allerede nevnt ordet objektiv, og det er jo det tema du egentlig tar opp hele tiden. Finnes det en objektiv etikk? Og da må du svare meg, hva er en objektiv etikk? Den er vel ikke objektiv sånn som 2 og 2 = 4? Nei, og det er kanskje derfor også at spørsmålet om Gud blir ganske interessant når man snakker om objektiv etikk. For hadde objektiv moral, objektiv etikk lignet på 2 + 2 + 4 eller en slags naturlov, så kunne vi kanskje bare sagt at ja, men dette er jo innlysende. Sånn er liksom universet. Vi kan jo nesten se og regne oss fram til moralske retningslinjer. Men sånn er det jo ikke. Vi er jo også som mennesker ganske uenige på tvers av kulturer i hva er liksom grunnleggende sett god moral. Og derfor så tror jeg da at det store spørsmålet det blir, særlig når vi møter grove overtramp, går det på en måte an å si at dette ikke bare er jeg som følelsesmessig reagerer negativt, men det er noe alle bør se på som kritikkverdig. Altså incest, voldtekt i krig, grov korrupsjon. Ja, vi kan lage en ganske stor liste over ting hvor de aller, aller fleste av oss tenker at jeg kan ikke si at Hitler og mor Teresa, litt sånn hipp som happ, de hadde åpenbart ulik moral, men vi mennesker er forskjellige, og moralen er forskjellig, og det forholder vi oss avslappet til. Men noen vil jo si at det finnes ingen objektiv etikk, og det er jo en posisjon som man lett kan innta hvis man er en ateist. Ikke med nødvendighet, men den er for så vidt nærliggende, fordi at da vil jo ateisten si at her finnes det ingen høyere makt enn oss mennesker. Vi tenker ulikt. Historien viser at etiske verdier har endret seg hele tiden, jf. Spørsmål om kvinnestilling, jf. Spørsmål om barnstilling, for ikke å snakke om slaveri. Og det finnes ingen objektive verdier, det finnes bare verdier eller konvensjoner som vi er enige om i kulturen til en viss tid. Og det er der vi er med å si at dette er rett eller galt til alle tider. Det er i prinsippet umulig. Ja, og det er veldig viktig for meg å prøve å få fram i boka at det er ganske mange tenkere, filosofer, andre som sier akkurat det du sier nå. Fordi jeg har jo møtt de som sier til meg at dette er det bare dere kristne som tror. Altså det er bare dere som tror at Gud spiller noen rolle for å begrunne etikk. Men den første delen av boka så går jeg jo gjennom ganske anerkjente tenkere og filosofer som innrømmer at
hadde Gud eksistert, så kunne det gitt en viss mening å tro på en objektiv moral. Men når vi parkerer Gud på en sidelinje, vi tror ikke på han, ja, så er det jo filosofisk, logisk argumentere for at det finnes en objektiv målstokk veldig vanskelig. Og blant annet utifra det du sier, at det har jo vært en moralsk utvikling. Og det å da si at i dag så skjønner vi objektivt vurdert mye bedre hva som er god moral enn fortidens mennesker, det er jo krevende. Ja, altså, finnes det et punkt du kan stå på som er, han har sagt, utenfor tidens kulturelle strømminger? Ja. Og vi som er kristne, vi som tror på Gud, og for så vidt også andre som tror på Gud på sitt vis, for eksempel muslim, vil jo si akkurat det samme, nemlig at Gud er i hvert fall over tiden. Og Gud har jo også gitt til kjenne hva som er Guds vilje. Og selv om, nå må vi kanskje innrømme, i hvert fall jeg vil innrømme, ikke sikkert du vil innrømme ut i det, men at det står jo litt forskjellige ting da, om hva Gud har sagt ord i Bibelen, og det er jo ikke alt vi er like komfortable med i det gamle testamentet av hellig krig og så videre. Men i hvert fall så leser vi jo alle ut av Bibelen visse grunnverdier som menneskeverd, nestekjærlighet, omsorg for fattige og svake, for eksempel. Og vi tror at dette er verdier som kommer fra Gud, som er forankret til Gud, og som er for på en måte menneskeverd gjelder egentlig til alle tider, ikke sant? Ja. Ja, og jeg svinger jo litt innom disse vanskelige spørsmålene også i boka, ja. Men det er klart at for meg så er det viktig å ta den, hva skal vi si, den filosofiske debatten om hvordan forankrer vi moral mer sånn prinsipielt overordnet, enn å gå inn i detaljer knyttet til bibeltekster. Men jeg også tenker jo at som kristen så er det jo en selvfølge at hvis Gud finnes, og Gud har skapt alt, så er det jo en selvfølge at han også har skapt moralske realiteter. Og det jeg tror alle kristne ville være enige om, litt sånn uavhengig av sjatering, det er jo at Jesu ord om at vi skal elske Gud og vår neste som oss selv, det er på en måte et fundament for etikken. Og det fundamentet mener jeg er litt unikt for kristendom. Det kan også finnes i andre religioner, men du må liksom koble det til gudstro for at det skal gi ordentlig mening. Ja. For uten gudstro så kommer du kanskje ikke så mye lenger enn at noen prøver seg med at du skal ikke skade andre. Men, altså det som er krevende med kristendommen er jo bare, det er jo ikke bare at du sier du skal elske den neste, men du skal elske fienden, ja. Sier Jesus i Matteus. Og den er jo drøy. Ja, og det prøver jeg faktisk å skrive litt om, fordi at det er noen som er veldig opptatt av at ja, men om du er kristen, eller om du er humanetiker, eller uansett, vi har omtrent den samme type moralen, men akkurat det at vi skal elske våre fiender, det er ganske kontraintuitivt. Det er faktisk noe vi mennesker aldri, tror jeg, kjenner som et dypt behov. Nei. Og du skriver jo i din bok, du er flere ganger innom en som heter Tom Holland, ja. Som vel er en amerikansk historiker. Britisk. Britisk, ja. Ja. Og han har skrevet en bok som jeg har lest, og som jeg bare vil anbefale alle som kan språket å lese, heter Dominion, som rett og slett er en bok hvor Tom Holland, som selv i utgangspunktet i hvert fall stod fjern fra kristen tro, har kommet til den erkjennelse utenfor historien at de verdiene som vi i dag tar selvsagte, som selvsagte, de er slett ikke selvsagte. Det viser jo historien, og sånn er jo også verden i dag, at dette er slett ikke selvsagt. Menneskeverd, likestilling for eksempel, det kommer fra kristendommen. Ja. Og også de som ikke er kristne er badet i kristne verdier på grunn av kulturen og historien. I vår kultur så er alle, når det kommer til disse helt sånn grunnleggende etiske overbevisningene, vi er kristne. Og det er jo noe som ble en liten aha-opplevelse for meg også når jeg jobbet med dette bokprosjektet, er at det mange tror, nemlig at for eksempel demokratiets vugge sto i Aten, det at Sokrates og Platon og Aristoteles og disse gamle klassiske filosofene, de løftet fram verdier som er sentrale for vestlige mennesker. Altså, det er rett og slett ikke sant. Det var en selvfølge for romere for 2000 år siden at mennesker hadde ulike verdi. At kvinner ikke hadde samme verdi som menn, at en slave
Ja, det mente vel Aristoteles, en slave var skapt til å være slave. Så det var en helt annen måte å tenke om menneskeverdet på. Og da blir det også for meg et argument da, i møte med de som sier, ja, men vi er jo enige om det meste. Ja, men kanskje vi ikke er det fordi det er så logisk og fornuftsmessig og så lett å begrunne, men fordi vi tilhører samme kulturkrets. Det er veldig interessant når du leser en første kirkes historie, så hadde jo de det synet på abort, at de tok ikke abort, og de tok vare på jentene sine. Mm. Det var det jo ikke alle som gjorde i Romerriket. Altså, for eksempel i byen Roma på et gitt tidspunkt, så var det 120 menn per 100 kvinner. Ja. Det er helt unaturlig. Men det var fordi at det var ganske vanlig å kvitte seg med nyfødte jenter som man ikke ville ha. Det gjorde ikke de kristne. Det førte til at de hadde et kvinneoverskudd. Da fikk de også et fødselsoverskudd. Og at dette positive synet på det ufødte livet og på barn og på kvinner, det førte til at de fikk en befolkningsvekst som var mye sterkere. Mm. Det er jo interessant. Kjempeinteressant, og jeg tenker det er veldig viktig også, fordi i den kulturen vi lever i da, altså i Norge akkurat nå, så er veldig mange, egentlig uten å sjekke det, men veldig mange er veldig sikre på at det er opplysningstiden og de vitenskapelige gjennombruddene som har sørget for god moral, og i hvert fall ikke kristendom, men det er jo det Tom Holland blant annet klarer å vise, at man griper tilbake. Men kirka har jo ikke alltid vært på høyde med sine egne verdier. Det skriver du også litt om. Altså, du tar opp dette argumentet. Kirkehistorien viser jo at de kristne verdier på en måte, ja, hvor ser vi dem når kirken drev med kjettejakt, for eksempel, og forfulgte jøder? Ja, jeg diskuterer disse idealene knyttet til toleranse og ytringsfrihet og det er jo bare å innrømme at her har vi en del ting som vi i dag tenker at vi virkelig bomma på. Vi var antagelig som kirke mer preget av egeninteresse og jeg holdt på å si synd og maktkamp og alt dette som dessverre kristne er like mye preget av som alle andre. Mm. Men kanskje er det også sånn at middelalderen er vel mye baksnakket. Det prøver jeg også. Ja, det kan vi også snakke om i år, hvor vi har 1000-årsjubileum for kristenretten, ikke sant? Det er jo 1000 år siden at disse verdiene kom til Norge, ja. Og da er vi jo tidlig i middelalderen, og de begynte jo etter hvert å prege samfunnet, og når det kommer til Magnus Lagabøtes landslov i 1274, ja. Så ser du jo hvordan det kristne menneskesynet har fått gjennomslag. Så middelalderen er mye mer nyansert enn mange tror når det snakker om mørke middelalder. Men nå må jeg spørre deg, denne objektive, at det er mulig å forankre etikken objektivt. Du drøfter jo også, er det mulig å snakke om en objektiv etikk uten Gud? Mm. Og det er du for så vidt villig til å gå med på. Et stykke på vei i hvert fall. Ja, jeg er faktisk, som en mulighet. Jeg har jo lest da og gått inn på ganske mange av de som jakter på, hva skal vi si, sekulære, filosofiske grunner for å si at det finnes en objektiv moral uten Gud. Og jeg synes jo det er litt sånn oppløftende at det er ganske mange filosofer i vår tid, ja, det virker egentlig til å være en slags bevegelse, hvor man innser at det er rett og slett for høy pris å betale, og måtte si at all moral er relativistisk, eller all moral er subjektivt, smak og behag. Så det er ganske mange som leter etter en slags vitenskapelig, fornuftsmessig begrunnelse. Jeg mener ikke de kommer helt i mål, men jeg har... Men du ønsker dem lykke til. Ja, og jeg har ikke lyst til som kristen Nei. Å si til mennesker som sier, ja, vi er enige med deg, Espen, det finnes en objektiv moral, så har ikke jeg lyst til å si, nei, men det kan du ikke mene hvis du er ateist. Da vil jeg heller på en måte heie på det, og kanskje for å si det litt sånn sleivete da, så har jeg lyst til å si, ja, men nå har du tatt et skritt mot kristentro. Mm. For nå har du faktisk akseptert at det finnes en objektiv moral, men da vil jeg spørre tilbake, hvordan kan den forankres best mulig? Hva er den på en måte mest sånn sannsynlige måten å argumentere for, da, for å forklare dette? Og da mener jeg at Gud blir en ganske mye bedre kandidat da, enn en del sånne intrikate filosofiske teorier på det. Ja, dette synes jeg er interessant, fordi vi er jo vant til å tenke at troen begrunner etikken.
Og det er jo, skriver du jo med din bok, ikke sant? At det, kristen etikk henter jo sine grunnleggende verdier fra Guds troen og fra Bibelen. Men det siste du sier antyder jo også at man kommer andre veien. Du kan starte med etikken, og så kan du få mennesker til å erkjenne, og det tror jeg egentlig ikke er så veldig krevende, at det må være noe som er objektivt sant og usant. Noe er rett og noe er galt. Og at nettopp menneskeverdet, omsorg for de svake og de fattige, nestekjærlighet, det er fundamentale verdier som alle kan på en måte føle. Og det at vi har en samvittighet, og det har jo alle mennesker uansett hva de tror på, vi er moralske vesener. Ja. Hvor kommer det fra? Er det en blind evolusjon som har gitt oss en følelser, selvbevissthet og evnen til moralsk refleksjon? Kommer det av ingenting? Eller er det en personlig skaper som selv har en vilje, som selv kan skille mellom ondt og godt, som har gitt oss denne evnen? Altså går det an å argumentere fra etikken i retning av Guds tro, og det legger vel du opp til? Ja, og jeg er jo ikke alene om det. Jeg holder på å si dessverre. Det er andre som har tenkt mye klokt om dette. C.S. Lewis og hans bok Mere Christianity, eller på norsk Se det i øynene, den starter jo med dette argumentet, og han sier vel egentlig at da han ble en kristen, antagelig i 1931, så var det jo dette som egentlig var det som fikk han til å innse. Han tenkte seg fram. Han tenkte seg fram, og noe av det fascinerende med hans måte å forklare det på også er at han innså at det ondes problem, det gir jo ikke noe særlig mening hvis du ikke mener at det er noe objektivt knyttet til ondt og godt. Og så hvis du sier til Gud, hvordan kan du tillate ditt og datt av onde ting, så sier du at det finnes en målestokk da, som man også kan bruke for å måle alt dette som er vondt i vår verden. Og så sies du at hvis jeg da innrømmer at det finnes ingen sånn målestokk, at alt som handler om moral er relativt, så mister også det argumentet sin kraft. Og så har jeg jo trekket fram i boka også flere andre personer som også har en ganske interessant historie om hvordan de kom til tro gjennom dette argumentet. Blant annet en amerikansk blogger som heter Leo Libresco, som ble kristen, passer å si det nå, det var påsken i 2012, tror jeg det var. Helt ikke kristen bakgrunn, helt blank på kristendom, men veldig opptatt av dette med hvor kommer egentlig moralen fra? Hvordan er den best begrunnet? Og hun hadde lest da en del av de forfatterne som jeg skriver om, som prøver å begrunne dette sekulært eller vitenskapelig, og ble veldig skuffet. Følte at de klarer jo ikke dette, og så leste hun C.S. Lewis og fikk en aha-opplevelse. Det er fordi at hvis du ikke har en gudstro, så er det klart det er krevende å finne dette faste referansepunktet. Og det er jo det du også skriver i boken din, altså troen på en objektiv etikk forutsetter egentlig en gudstro. Og det er... Men så kan man jo spørre kanskje litt kritisk tilbake, gitt at dette er riktig, og det tror jeg at det er. Men hvorfor har vi da likevel med en gudstro så ulike, vi går ulike etiske veier i mange spørsmål? Ja, og det er jo litt sånn egentlig kampen knyttet til det å være menneske. Altså at på den ene siden så har vi en samvittighet, på den ene siden så lønner det seg ofte å gjøre godt. Veldig mange mennesker blir virkelig opprørt når de ser urettferdighet. Vi har åpenbart de aller fleste empatiske instinkter som gjør noe på det moralske området som stort sett er veldig godt. Det er liksom den ene siden, men den andre siden er at vi har jo også en fantastisk evne til å dytte unna empatien. Vi har en fantastisk evne, dessverre, og den har også kirken benyttet, å lage ideologier, lage måter å tenke på, hvor viktig etiske retningslinjer blir liksom satt til side, fordi at det lønner seg en eller annen situasjon for akkurat meg og min familie å gjøre sånn eller sånn. Dessuten så er jo heller ikke alle etiske spørsmål besvart.
ved å lese Bibelen. Det finnes så veldig mange spørsmål som er, skal vi si, unike for vår tid. Bare tenk på alt som har med bioteknologi å gjøre, hvor du på den ene siden kan gjøre store medisinske fremskritt, og på den andre siden med samme teknologien gripe inn og foreta fundamentale endringer, og kanskje til og med begrunnet abort, i defekter i fosteret. Så her er det, her går man jo litt, det er jo ulike hensyn. Ja, og det er klart at veldig mange etiske debatter handler om at man veier ulike fordeler og ulike ulemper mot hverandre. Og jeg påstår ikke i boka at der har kristendommen og Bibelen noen helt unike ting, men det jeg på en måte påstår er at når du ikke veier, for i noen tilfeller så tror jo jeg at det vi ser rundt oss, som for eksempel med moderne menneskehandel, det vi da ser er at noen mennesker utnytter andre mennesker på det groveste, og de gjør det for å bli rike, punktum. Ja. Og da tror jeg vi kjenner liksom behovet for å si at det der er ikke et vanskelig etisk dilemma. Nei. Det er faktisk grovt galt å utnytte mennesker på den måten, og jeg kan nesten ikke leve i en verden hvor vi sier at moral dypest sett er smak og behag. Nå er vår samtale snart slutt, og jeg er nå ved slutten av boka di, og da stiller du et spørsmål som jeg synes er veldig interessant. Du tar utgangspunkt i dette at vi opplever her i det kristne Vesten, at vi har en felles kulturarv som er veldig avgjørende preget av kristendom, og vi har noen fellesverdier, og så spør du, kan troen på at det finnes universelle moralske sannheter verdsettes og videreføres av mennesker som avviser fundamentet, altså selve Guds troen. Og så skriver du, jeg håper det, men jeg er slett ikke sikker. Og der la jeg den henge litt, for jeg synes, det er jo litt inspirert av Tom Holland, som sier at vi er mye mer kristne enn vi tror, altså de aller, aller, aller fleste mennesker i Vesten, men det er jo ikke gitt at det bare vil fortsette. Kulturen er jo stadig i endring, og jeg er jo litt sånn redd for at det kan komme en bølge på et eller annet tidspunkt som gjør moral til noe som egentlig bare handler om noe subjektivt, og det tror jeg vil være uheldig. Ja. Vi har snakket om din bok, Uten Gud er alt tillatt, og de som har sett på dette programmet og som synes at dette var interessant, var kanskje også litt vanskelig å forstå helt, de kan jo lese videre boka til Espen og blir helt sikkert klokere av det. Takk til deg, Espen, for at du var vår gjest i dag. Og takk til dere som har sett på programmet, og vel møtt igjen om en uke i Dialogen her på TVL.